Hei og velkommen til dette Learn-webinaret som skal dreie seg om den sikkerhetspolitiske utviklingen inn i 2023. Så vi skal altså ta et lite blikk inn I krystallkula for å se på hva det som venter oss inn I fremtiden. Vi skal snakke litt om krigen I Ukraina. Hva betyr den for Europa? Hva betyr den for NATO? Og hva betyr den for Norge? Så må vi innom USA og snakke litt om konspirasjonsteorier før vi skal snakke om terrorsituasjonen helt avslutningsvis, dersom vi får tid til det. Og da skal vi se litt på hvordan den nå, og hvordan vi ser for oss at denne kan utvikle seg inn I fremtiden. Aller først så må jeg få lov til å presentere gjestene våre. Det stortingsrepresentant Åsmund Aukrust fra Arbeiderpartiet og historiker Bård Larsen fra Civita. Velkommen til begge. Takk. Før vi starter, Bård, kan du fortelle oss litt om hvem du og hvorfor havna du I tankesmia Civita? Jeg heter Bård Larsen. Jeg jobber altså I Civita som historiker. Jeg ble hanket inn av noen som jobbet I Civita, fordi jeg hadde skrevet litt rundt omkring, og spesielt opptatt av autoritær ideologi og utsatte demokratier, og jeg har skrevet en del om ganske voldsomme ting som folkemord og slike ting. Og da ble jeg pleia inn og har holdt på med det siden, jobbet spesielt mye da med både kommunisme, fascisme, høyreekstrem ideologi og så videre. Spennende. Åsmund, kan du si litt hva som dro deg I den sikkerhetspolitiske retningen og hvordan du havna på tinget? Nei, jeg har vært aktiv I AUF for Arbeiderpartiet veldig, veldig, I mange, mange år. Ble meldt med I AUF for 15 år, så det jo nå bare 20 år siden. Og har holdt på med politikk på ulike måter siden da. Og så var jo på en måte kampsaken min da jeg var ungdomspolitiker, det var jo internasjonal solidaritet. Så derfor så gledet jeg meg til for et år siden da jeg kom inn I utenriks- og forsvarskomiteen. Og så har jeg jo lært veldig mye om sikkerhetspolitikk det siste året. Fordi det har vært den viktigste saken, og sett hvordan sikkerhetspolitikk I bunn og grunn handler om solidaritet på en helt annen måte enn jeg tror min generasjon har tenkt over tidligere. Fordi jeg jo en generasjon som har diskutert sikkerhetspolitikk litt teoretisk, men de siste årene har vi jo virkelig lært at dette ikke teori, dette blodig alvor. Ja, det har du helt rett I. Og da det jo naturlig å gå til det blodigste som rundt oss akkurat nå, og veldig nært oss, og det krigen I Ukraina. Det jo et sjokk når man får krigen så nært som vi har fått det, og med en av våre nabostater direkte involvert I krigen som en aggressiv part. Så det jeg har lyst til å spørre litt om, og da kunne jeg tenke meg å få Bård til å si litt om det, det hva betyr dette for Europa? Og da tenker jeg litt sånn fremover. Hvordan vil dette kunne påvirke økonomien vår? Vi merker det allerede, men hvordan kan dette gå videre? Hva med energispørsmålet? Hvordan opplever vi at dette kan påvirke dynamikken I Europa? Kan du si litt, eller fortelle oss litt rundt det? Altså jeg tror I all sin grusomhet, og jeg tror at Ukraina kommer til å vinne denne krigen, så tror jeg at vi også kan se noe som på sikt bra for Europa og for Vesten, og det en fornyet tro på, litt sånn som Åsmund inne på også, at her handler det også om solidaritet mellom nasjoner, mellom folk, men også en fornyet sånn, tro på demokrati. Ikke en selvfølge. Demokrati har alltid vært en styreform som veldig utsatt og som har måttet forsvare seg mot ganske, ganske voldsomme, farlige krefter, politiske krefter. Så jeg tror at den naiviteten, rosesøvnen som har preget oss særlig etter
etter kommunismens sambrud, den har fått en, den har snudd litt, da. At vi skjønner at det alvor, og dette vil også gi seg uttrykk, tror jeg, i type hvordan vi handler med bandittstater. Altså, vi har vært veldig naive i forhold til hvordan vi har handlet med Russland, gjort oss energiavhengig av dem, da snakker vi særlig om Tyskland, men også Kina og sånne normaliseringsprosesser, hvor man har sett litt bort ifra hva slags styreform Kina er, og hvilke hensikter de har, hvilke interesser de har, via også handel. There's no such thing as a free lunch. Dette tror jeg synker litt mer inn. Man snakker om naivitet selv i Tyskland i dag, som på en måte da står for kanskje det som mange er ganske irritert over i forbindelse med krigen i Ukraina. Så tror jeg når det gjelder energi og slike ting, så tror jeg dette her kan være en dytt i riktig retning også i forhold til det grønne skiftet og så videre. Så hvis vi ser for oss at denne krigen tar slutt forhåpentligvis ganske snart, så tror jeg det kan være en reboot av det europeiske prosjektet, av det transatlantiske samarbeidet og også av det grønne skiftet. Men dette er å se veldig positivt på det. I mellomtiden er det jo veldig, veldig, veldig mange skjær i sjøen, og det mest presserende er hva skjer med Russland. For eksempel hvis Putin forsvinner, eventuelt hvis Putin blir værende, men trekker seg ut av Ukraina. Det er en stor nøtt for oss og for dem. Ja, veldig spennende. Så kommer litt tilbake til dette på. Det jeg kunne tenke meg å utfordre Åsmund litt på, det er NATO var kanskje i ferd med å bli litt sånn irrelevant før krigen i Ukraina. Man hadde hatt en del, hva skal man si, en utvikling hvor medlemsstatene ikke ønsket å bygge opp kapasiteter på det nivå som man... som NATO og NATO-ledelsen og USA forventet. Og så har du fått et lite skifte. Kan du si litt om hvordan du ser fremtiden nå som, altså for NATO-alliansen? Vi har to nye potensielle medlemsstater. Vi har Tyrkia som en litt sånn odd aktør. Og se det opp imot det europeiske forsvarssamarbeidet, og ikke minst det nordiske samarbeidet, som kanskje kan få en litt sånn her, en oppsving, ser det i hvert fall ut til, hvis man skal ta det som står i mediene til etterretning. Så hva tenker du blir bildet i 23-24? Nei, vi har jo for alvor fått se hvor viktig NATO-alliansen er, og at vi er helt avhengig av et fellesskap for å beskytte oss. Det er jo Bård som er historiker her, men jeg har lest en del historier også, som mer som hobbyhistoriker. Og jeg leste boka til Jens Christian Hauge, nå etter at krigen startet, eller biografien om han, som er veldig interessant, for det beskriver egentlig forskjellen på det valget Norge og Sverige tok etter 2. verdenskrig, hvor Norge med vår erfaring fra krig trengte en eksplisitt sikkerhetsgaranti. Mens for svenskene holdt det med en følelse av at noen kom til å stille opp. Den følelsen er det svenskene nå har mistet, og det er den vi har. Og vi ser jo hvor stor forskjell det er nå på å være NATO-medlem og ikke NATO-medlem. Og i bunn og grunn mener jeg at NATO-fellesskapet handler også igjen da, om solidaritet, at vi skal stille opp for hverandre. Og jeg synes jo det har vært veldig spennende å se de debattene som har vært om NATO i etterkant av krigen. Vi ser partier på venstre sida også reorienterer seg. Vi ser at det nå er en veldig spennende debatt i SV. Jeg synes ikke man skal harselere med at de på en måte har tatt feil i alle år, og nå kommer de etter. Jeg synes tvert imot at politikere som ser seg selv i speilet tenker at de svarene man har ikke er gode nok, skal få stor anerkjennelse for det. Og det samme er jo det svenskene og finnene har gjort. Og på mange måter, for norsk forsvar, er jo ikke det store skiftet i krigen i Ukraina. Norsk forsvar har jo alltid vært beredt på krig. Det er jo det, derfor vi har et forsvar. Og krigen i Ukraina er jo et enormt skifte for Europa, men det er jo ikke første gang Russland tyr til våpenet. Det gjorde de i 2008 i Georgia. De har gjort det i 2014 på Krim, og siden da, så det har jo vært krig i Europa faktisk siden 2014. Men det som kommer til å bli den virkelig store forskjellen på norsk sikkerhetspolitikk og norsk forsvarspolitikk, det er jo svensk og finsk NATO-medlemskap. Når våre to nærmeste naboer blir en del av den samme alliansen, så kan vi samarbeide på en helt ny måte. For nå kan vi samarbeide på samme måte i fredstid som det vi gjør i en eventuell krig. Så det er klart, her håper jeg at vi går inn med veldig åpne øyne og tar debatten om hvordan kan vi gjøre det enda bedre i Norden.
Og før krigen i Ukraina så nedsatte jo regjeringen forsvarskommisjonen, den ble jo vedtatt på Hurdal for oktober i for et år siden. Og det klart den forsvarskommisjonen var det noen som spurte hvorfor vi trengte. I dag ingen som stiller det spørsmålet lenger. Og det nordisk forsvarsarbeid tror jeg kommer til å bli en av de viktigste diskusjonene de kommer til å ta opp. Veldig, veldig spennende. Vi skal komme litt tilbake til det også, men jeg kjenner jo at rammene for det kommisjonen skal gjøre vil jo preges mye av Russland. Og Bård, opposisjonen i Russland har vært stillere, kanskje, enn det man forventet. Kan du si litt om hva du forventer fremover? Fordi du sa Ukraina kan jo komme til å vinne krigen. Hva skjer med Putin da? Er det noen sånn post-Putin-tanker? Og i så fall, hva betyr det for Norge, eller kan det bety? For det vil jo være en veldig sånn avgjørende fase, vil jeg tenke meg, hvis vi får et regimeskifte i Russland som et konsekvens av Ukraina-krigen. Ja, det her er ekstremt interessant, og så blir det selvfølgelig spekulativt også, for du vet aldri hva som kan skje. Men jeg, altså det som er det ironiske her er jo at den offisielle begrunnelsen fra Putin og hans psykofanter er at Ukraina skal avnazifiseres. Og da kan man gjøre seg sine tanker om det som skjedde i Tyskland etter krigen, som også var en form for avnazifisering. Eller det er ikke en form for, det var akkurat det det var. Og det var en ganske lang prosess hvor man mente at Tyskland hadde kjørt seg så fast inn i en ideologisk blindvei, kanskje også en politisk kultur som var autoritær, og som var veldig vanskelig å komme ut av. Så via Adenauers prosjekt, som gikk ut på å tilby velstand i bytte mot demokrati, dere må akseptere demokrati, så skal dere få velstand. Det var egentlig det som skjedde etter 2. verdenskrig. Så nærmest, det er jo nesten et mirakel at Tyskland kom seg på fote på den måten og klarte å utvikle en demokratisk kultur. Så er spørsmålet, vil dette være mulig i et land som Russland? Så jeg tror vi har undervurdert hvor ødelagt den politiske kulturen er i Russland, og derigjennom også hvor ødelagt egentlig mennesker er i Russland. Jeg tror ikke at det finnes en liberal, demokratisk opposisjon å snakke om i Russland. Det er et lærer som er utrolig langt å bleke. Jeg tror de har en forståelse av makt, at den skal være autoritær. De forventer at den skal være autoritær. Og hvordan du skal snu det skipet vet jeg ikke. Det snakkes om at du kan dele den russiske befolkningen inn i tre. Det er 20% som er reelle dissidenter, altså reelle motstandere av ikke bare Putin, men et autoritært system. Så har du 20% som er fanatikere, det er de du ser på sånne talkshow som snakker om å jevne Ukraina og Vesten med jorda, atombombe London og sånn. Og så har du 60% som er det som kalles for lekmenn. Det er de som egentlig har lært seg gjennom generasjoner å leve på siden av systemet. De bryr seg ikke, rett og slett. De er vant til at systemet er voldelig, undertrykkende, korrupt, og vil bare leve på siden av det, og godtar så lenge vi kan holde på med vårt, og dere ikke ødelegger for mye for at vi kan leve normal, tilnærmelsesvis normale liv, så skal ikke vi legge oss opp i hva dere finner på i Kreml. Og det er på en måte, hva får man ut av en sånn politisk kultur? Så jeg tror vi må forvente, vi kan ikke forvente at Russland, selv om Putin blir borte, i anytime soon vil utvikle noe som ligner på en liberaldemokratisk kultur. Og det er det vi er nødt til å forholde oss til. Jeg tror vi har to scenarier å forholde oss til i forhold til Russland. Enten et Russland vi er nødt til bare å sette opp en Berlinmur rundt, altså. At NATO, og vi har en stillings, ikke krig, en stillingskallkrig, hvor Russland er et land man ikke må bare rent forretningsmessig forhold til, og som ikke er til å stole på, og som er bondautoritært, kanskje totalitært, eller så vil du få et samfunn som er i indre oppløsning, og hvor det er veldig vanskelig å forutse hva som kommer til å skje, hvor det blir et labilt samfunn. Ingen av disse tingene her er spesielt ideelle, men å forestille seg at vi liksom får
et normalt Russland, sånn som vi forventer blant andre liberale demokratier, det tror jeg ikke kommer til å skje, i hvert fall ikke i min levealder, kanskje i Osmus. Ja. Ok, hvis vi tar det ikke sånn, jeg vil jo si litt dystre scenarie som blir beskrevet her, og tenker at vi har en kommisjon da som skal komme med anbefalinger til Stortinget på hvordan vi bør inn i framtiden bygge det forsvaret som vi har behov for, så er det, så kunne jeg tenke meg å utfordre på, jeg opplever kanskje at det har vært en ubalanse mellom da finansieringen av forsvaret og de oppgavene de skulle løse. Og så ser vi nå at det er blitt en mer positiv trend til å øke bevilgningene, og man snakker også om 2%-målet uten at man ønsker å forplikte seg på dette. Det er kanskje aller mest interessert i å høre noen tanker rundt, det er hvordan bygger vi et forsvar for framtiden? Altså ikke det at vi skal nødvendigvis booste de kapasitetene vi har i dag, men hvordan vi skal sørge for at i et 10-årsperspektiv, at vi bygger det vi har behov for da, og ikke som en konsekvens av litt sånn, dette trenger vi nå på grunn av Ukraina. Hvordan klarer vi å se det kortsiktige og langsiktige i sammenheng her, Åsmund? Nei, et veldig godt spørsmål, og jeg tenker at dette er veldig viktig at vi har mye debatt om i Norge, og jeg synes at den kommisjonen, jeg vet at de holder masse åpne møter, jeg håper at den kommisjonen kommer med en rapport som er anvendelig for politikerne, men også for andre, for dette trenger vi å ha diskusjoner om, og det er ikke sånn at de som går i uniform, eller jo flere merker du har, eller flere striper og stjerner du har, jo mer berettiget er det til å diskutere dette. Jeg tror at det her må vi ha gode diskusjoner om hvordan vi kan ruste oss for fremtiden. Så er det jo vært sånn at i mange år så har vi snakket om at det som kommer til å bli nye former for krig, det er cyber, og vi kommer til å ha hybride krigføringer, og vi kommer til å krige på en annen måte. Man har jo sagt at fortidens krig, den gjentar seg ikke. Men i Ukraina er det faktisk det vi ser, at det er fortidens krig, hvor man graver seg ned i skyttegravene, du ruller inn tanks inn i ukrainske byer, du sender raketter. Så det viser jo at den på en måte, veldig gammeldagse krigformen, som jeg tror de aller fleste trodde at vi var forbi, den må vi fortsatt være klar for. Det som er faren med det, er at vi kan få litt blindsoner. At nå tenker vi bare på at det er Ukraina-scenariet som er en trussel for oss. Eller vi tenker at det bare er Russland som er en trussel for oss. Så det er jo bare veldig viktig at vi ikke må få disse type blindsonene. Det som jo blir veldig viktig, det er, uansett, er at det må ikke bli en konkurranse om å bruke mest mulig penger eller kaste penger opp. Det som må bli diskusjonen er hvordan kan vi få mest mulig forsvarsevne ut av de pengene vi skal bruke, og vi skal bruke mer penger. Det som kommer til å bli et sånn virkelig politisk dilemma for alle i Europa er jo at kostnadene kommer til å bli enorme når alle skal ruste opp samtidig. For det er ikke noe bare vi gjør i Norge, men Tyskland, tenk deg det enorme skiftet de skal gjennom i Tyskland nå. Vi ser det i alle andre land. Derfor er vi avhengig av å ha et veldig tett samarbeid med spesielt for allierte, men også andre nasjonale land på hvordan vi skal felles ruste og forsvare oss. Veldig, veldig spennende. Jeg tenker at sikkerhetspolitikk uten å snakke om USA, det blir meningsløst. Nå er det et mellomvalg der borte. Donald Trump har meldt seg på som presidentkandidat til neste presidentvalg, og vi kan, i hvert fall så mener jeg at vi kan si det, vi kan si at USA har blitt nesten et litt sånt arnested for konspirasjonsteorier. Det er de underligste historier som får rotfeste hos presumptivt oppegående mennesker. Og da er egentlig mitt spørsmål, og jeg tenkte jeg skulle utfordre Bård først, er det mulig liksom å få facts til å bli great again? Eller, eller hvordan kan vi se for oss at dette vil påvirke egentlig USA fremover og USAs forhold til Vesten, eller også i Europa spesielt? Ja, du spør altså. Dette her er et veldig, veldig spennende og vanskelig tema. For det første så tror jeg tror at vi ser oss litt blinde på hva som driver mennesker til å, nå bruker jeg gåseøyne, tro på konspirasjonsteorier, tro på løgner. Det har vel skrevet en god del om det de siste årene. Jeg tror at vi lurer oss selv. Hvis vi tror at de som tror på slike ting i gåseøynene, enten er dumme,
eller på en eller annen måte er så desperate at de griper til enhver merkelig forestilling. Jeg tror at vi snakket i sted om historie, at den ikke gjentar seg. Jeg tror at den gjør det. Jeg tror at historien gjentar seg ganske ofte, men den gjentar seg ikke presist, ikke sant? Det er alltid variabler, kan skje ting, shit happens og så videre, men det er en del ting som er gjenkjennelige, og det er også hva som motiverer folk til å samle seg i grupper. Og det å samle seg i grupper behøver ikke å være flokken, snakker man om, som noe vakkert, som handler om solidaritet. Men det vi vet fra historien, at negasjoner, det å mislike noe, det å hate noen, det kan også skape samhold, ikke sant? Altså destruktive samhold, store massebevegelser som er ødeleggende. Og jeg tror ofte det at det å tro på en konspirasjonsteori handler ikke nødvendigvis om å tro på det, om det er sant eller ikke sant. Det er markører i en eller annen form for kampzone. Sånn at du velger dette også fordi at en løgn går utover de du ikke liker. Da. Det, ikke sant? Du gir dem en på tygga gjennom å bare hevde helt vanvittige ting. Så at dette handler i bunn og grunn om en eller annen form for konflikt som har oppstått i den vestlige verden, som vi må finne en vei ut av. Og det kan være at vi må begynne på et annet nivå enn å liksom undres så veldig over hvordan folk kan tro på disse vanvittige tingene. For det tror jeg egentlig ikke handler om rasjonalitet, men det handler om en sånn, litt sånn menneskelig atferd da, som vi alltid vil slite med. Men Åsmund, USA, vår viktigste allierte, er det sånn at skifte tilbake til Trump vil påvirke i stor grad vår relasjon til USA, eller er det så etablert gjennom de kalde de ulike punktene vi har inn i hverandres liv, at det ikke påvirker oss så mye som vi kanskje tror, hvem som styrer USA? Det kommer jo til å påvirke oss, og det påvirket jo oss de årene vi hadde Trump som president. Jeg tror det er veldig mange av oss som våkner opp nesten hver morgen og tenker, takk, om ikke Gud, så i alle fall amerikanske velgere, for at Trump ikke er president nå. Det er veldig uklart hvordan han har notert den situasjonen med den krigen vi har. Det kunne virkelig gått absolutt alle mulige veier. Men det er klart, det som Trump-årene viste, var jo at samarbeidet overlevde det også. Og det var jo på det NATO-toppmøtet som egentlig skulle ære når NATO brukte artikkel 5 etter angrepet 11. september, så vi jo, og vi har sett enda bedre i ettertid at Trump nærmest tror om å melde seg til NATO. Så vi så jo egentlig ned i det sorte hullet, hva er vår sikkerhet, hva er NATO uten USA? Så tror jeg heldigvis da, at noe av det som resultatet av det er at NATO ble styrka i USA. Og vi ser jo at det er en veldig stor oppslutning om NATO for begge partier. Og vi husker jo Jens Stoltenbergs tale i kongressen, hvordan den fikk enorm støtte fra helt tverrpolitisk. Så det lykkes man jo med. Men det er klart, vårt forhold til USA er ikke upåvirket av hvem det er som er president. Selv om det er også viktig da, oppe i historien. Og husk at det har jo vært store uenigheter med veldig mange ulike amerikanske presidenter. Altså USA støttet kuppet i Chile. De hadde krigføringer over verden som Norge har vært motstander av. Senest med George Bush og Irak-krigen, hvor det også kom løgnaktige påstander i FNs sikkerhetsråd, som skulle bli bevisende for grunnlaget for krigen. Så det er klart, vårt forhold til USA har overlevd også store uenigheter tidligere, og forhåpentligvis vil det gjøre det også uavhengig av hvem som blir president i valget om 2 år. Nå, ja, kan jeg komme med en liten bikommentar? Ja, hvis du klarer deg på et halvt minutt, så skal du få det. Ja, jeg tror at det er jo ikke normalt. Altså, Trump-fenomenet er ikke normalt. Det er alt annet enn normalt. Det må vi erkjenne. Og jeg tror at vi overlevde 4 år, og vi har overlevd krise før, men 4 nye år med Trump, det tror jeg ikke vi håper å si. Vi overlever jo, men det kommer til å bli veldig, veldig store problemer. Vi må også huske på at Donald Trump sammen med Viktor Orbán er en slags ledestjerne for
et politisk autoritært fenomen som også sveiper over Europa for tiden, som da en slags høyreradikal nasjonalkonservatisme, som veldig, veldig utfordrende, og som utfordrer demokratiene våre. Og her vi altså i en situasjon, det ikke bare Russland som truer våre politiske systemer, men det også store massebevegelser altså internt i Europa, i den vestlige verden, som antidemokratiske. Så dette ikke normale tider, men det igjen litt tilbake til i historien, så kan vi jo si at vi på noen områder tilbake på 1930-tallet. Ja. Jeg hadde tenkt at vi skulle berøre litt innenfor terror situasjonen som vi ser for oss fremover. Det skal vi faktisk la være, og det skal vi ta med oss videre, for jeg har tenkt å invitere dere tilbake ved en senere anledning. Så inntil da må jeg si tusen takk for at dere delte av deres kunnskap på en fengende måte og bidro til dette webinaret. Takk skal dere ha begge to. Tusen takk, Sverre. Ha det. Hej och välkommen till denna panelsamtal i vår kristallkule webinar för 2023. Jag har med mig två goda vänner, Sindre Beyer och Sigurd Grutten, som ska få lov till att presentera sig själv om ett litet ögonblick. Och det vi ska snacka om nu är vad ser vi från året som var och året som kommer, bägge två väldigt ovanliga år. Kanske recessionen som träffar oss akkurat nå i övergången och stora satsningsbehov för att komma ut av detta här bra och kanske med någon relativa konkurrensfördelar sammanlignat med resten av världen. Men först och främst välkommen till dere två, kära Sindre och kära Sigurd. Kan vi få en kort introduktion av dere i den rekkefølgen som navnene står i skriften? Ja, da kan jeg begynne. Jeg heter Sindre Beyer, jobber som daglig leder i Tryråd, som et kommunikasjon- og teknologiselskap som holder til i Oslo, Bergen og flere andre steder. Og har bakgrunn fra politikk, jobbet 13 år i norsk politikk i Arbeiderpartiet og de siste 6 årene før jeg begynte i Try for Jens Stoltenberg. Og da opptatt av teknologi, markedsføring og samfunn, hvis man skal holde det kort. Ja, Sigurd Grutten heter jeg, partner i Synk, som også et kommunikasjonsbyrå. Har jobbet med rådgivning i de siste 20 årene, og jeg også opptatt av teknologi og samfunn, og hvordan teknologisk utvikling påvirker samfunnsutviklingen. Før jeg sette på Stortinget for Arbeiderpartiet, var også politiker som sosialist, samme parti. Jeg skal kanskje også come clean og si at Sigurd sitter i styret i Ruter. Jeg er styreleder i Ruter og sitter i styret til Learn. Og vi har dette oppdraget om livslang læring for alle som en slags felles misjon. Og Sindre har vært en god partner til Learn over tid, og vi snakker en del sammen når vi skal tenke på gode samfunnsstrategier, ikke bare for offentlig sektor, men også for privat sektor. Og dere to, da med deres introduksjon, har også vist at dere kommer mer fra venstresiden i norsk politikk, og vi tenkte i Lørna det veldig spennende å belyse begge sider i denne overgangen som vi nå. Og dette definitivt et overgangsår. For det første så, jeg skal legge på en måte landskapet veldig enkelt foran dere. Og så har jeg lyst til at dere skal hjelpe oss å tenke litt om hva det som var mest spesielt fra deres perspektiv, fra året som har vært og året som kommer. Nå snakker vi i begynnelsen av desember, og dette her kommer til å gå live enten helt i slutten av året eller helt i begynnelsen av det neste.
Så vi kommer da fra et år med sjokkerende høye strømpriser, sammenbrudd i logistikkjeder, krig i nabolaget vårt, utgang av tidenes største pandemi, som har skapt også et helt spesielt sett med sideeffekter på økonomi, på samfunn, på sikkerhet, og for så vidt også på global balanse mellom USA og Kina. Det er kanskje ikke så tydelig ennå, men Kina har gjort enorme investeringer i den fattige delen av verden, og det er klart at dette har skapet en viss politisk gjeld i den delen av verden mot Kina. Så hva tenker dere er det viktigste å ta med oss fra året som var, og hva tror dere blir kanskje overskrifter for året som kommer? Og kanskje vi kan starte med Sigurd denne gangen, og så går vi til Sindre. Ja, du nevnte jo en del allerede, Silvia, i forhold til hva som har preget dette året. De siste årene har jo vært preget av pandemien, og så var det en betydelig endring og omstilling i hele verden. Og også egentlig hvordan vi ser på staten og hvordan vi ser på de styrene. Altså du får en helt annen bevissthet på at hvilken rolle reguleringer og stat betyr for et samfunn gjennom pandemien. Men en ting som at det skjedde i 2022, er at energiomstillingen flyttet mange år frem. Det er jo en jeg måtte si på det måtte si et veldig overordnet nivå, så ser du at det drives av de ekstremt høye strømprisene vi har opplevd det siste året. Men det underliggende der er det som gjør at energiomstillingen flytter radikalt mange år frem i tid. Det ene er at en sånn ren geopolitisk driver, som er at Europa ønsker å bli helt uavhengig av russisk gass og olje. Men det andre er jo at når kraftprisene er så høye, så får du en voldsom økt etterspørsel etter fornybar energi, og bygge ut fornybar energi. Så du får en kombinasjon av statlig regulering, så går i retning av å fase ut olje og gass i Europa, og så får du en voldsom økt privat etterspørsel etter fornybar energi. Og summen av det kommer til å være formidabel. Helt. Og det gjør at den energiomstillingen for å gjøre Europa fornybart kommer til å gå veldig mye raskere. Så det kommer til å være veldig interessant å følge fremover. Jeg kommer til å ta tak i to av de tingene du snakket om i særlig rolle, Sigurd. Dette med statens rolle, eller det offentlighets rolle, som en ny på en måte, rebalansering, kanskje, i måten vi styrer fremtiden på, fra markeder. Og det andre er dette med at det er to ting, tror jeg, som akselererte gjennom pandemien, og det er på en måte, fokus på bærekraft, hvor energiomstilling er en av dem, og digitalisering. Jeg tror folk begynner å forstå kanskje hvordan verden i denne hybride modellen, metaverse, kommer til å faktisk fungere for oss fremover. Der er det også noen generasjonsgreier som er ganske spennende å pirke litt i. Hva tenker du, Sindre? Nei, det har jo vært et veldig spennende og skummelt år på mange vis. Altså, vi har jo begynt å liksom, forholde oss til inflasjon igjen i Norge, som jo er noe vi ikke har forholdt oss til på mange tiår. Ikke sant? At prisvekst som en driver. Og så er det jo nettopp disse tingene som henger sammen, altså krigen i Ukraina og Russland. Du var inne om verdikjeder tidligere, Silvia. Og bare sånn og at nå på grunn av den krigen og på grunn av at energietterspørselen etter fornybar energi øker så dramatisk, og disse to tingene henger sammen.
Jeg bestilte solceller for over et år siden på mitt eget tak, fordi jeg synes det hørtes fornuftig ut, og hadde egentlig litt edle motiver, for jeg synes jeg jo engasjert I saken. Og bare I den perioden så ble jo det også da ganske fornuftig, fordi at strømprisene økte. Men så har jeg fortsatt ikke fått levert det. Og det skyldes ikke leverandøren, det skyldes jo da verdikjeder og situasjonen I Kina. Og det så mange ting som endrer seg forrykende tempo og som henger sammen, så bare det eksempelet viser jo I mikrostørrelse hvordan tingene faktisk da henger sammen. Etterspørselen etter gode klimaløsninger øker. Vi har verdikjeder som ikke klarer å levere på den etterspørselen raskt nok. Nå tror jeg det kommer til å løse seg. Jeg kommer til å få solceller, og det sikkert bra at ikke jeg blir prioritert. Det andre prosjekter som viktigere. Men det viser jo hvor sårbart det og legger man til at ja, det igjen fører til prisstigning, så har det på en måte det store paradokset i økonomien I dag, og også det vi ser inn I neste år. Altså at du får ønske om omstilling, men propper I verdikjeden, og det bringer prisen opp, og så har vi jo reaksjonsmønstre I både politikk og sentralbank, hvor man skal dempe prisveksten, som igjen gjør at folk får da dårligere økonomi. Det finnes jo ikke en løsning på det, og det det som kanskje problemet. Nei, altså, hvis jeg skal også komme med mine personlige eksempler, så har jeg kom til Norge for litt over 30 år siden, og jeg var sjokkert først over tre ting, og det ene at alle bruker bilbelte, det andre at så å si ingen røyker, og det tredje dette med at alle betaler skatt. Ikke sant? Og så har det noe med at dere har fått til noen systemer som fungerer, og så var alle de andre liksom, hva skal jeg si, jeg ble ertet da, for at jeg driver og bryr meg om strøm og strømpriser. Da folk sa, du vet at du hadde en østeuropær på do når du går inn og lyset skrudd av og sånt. Og det har endret seg. Det fortsatt sånn hjemme hos oss at jeg går og skrur av lysene, og mannen min går etter meg og skrur på lysene. Men han begynner å kommentere strømregninger hver måned nå, ikke sant? Og vi vurderer om vi skal eller ikke skal på hytta, fordi det har blitt så dyrt med den strømmen på Trysil. Og jeg tror at dette her en sånn, liksom det endrer vanene våre, det endrer også vår bevissthet over at den energien vi lager I Norge, vi trodde vi har uendelig av, en del av et felles marked med Europa. Og det ikke bare å sette opp prisen eller ned prisene her, hvis de prisene felles med Tyskland, ikke sant? Vi avhengig av Tyskland sin energi. Politikk også, og som du sier, Sindre, alt henger sammen med alt. Det andre jeg vil si at vi pusset oss opp et gammelt hus, og entreprenøren prøvde å stoppe oss fra å lage sånne brønnvarmegreier, eller jordvarmegreier og sånt, for de mente at dette vil aldri lønne seg. Så den der bevisstheten at du må gjøre det, ikke bare fordi du sånn, hva skal jeg si, opptatt av det grønne, men fordi det en gang kommer til å lønne seg, det også har endret seg på en positiv måte. Så never waste a good crisis, kan vi kanskje også si under det vi snakker om her. Men hvis vi går tilbake til det som dere begge to var innom, og det dette med statens rolle, kanskje også spesielt relatert til inflasjon og økonomi, styring av økonomien vår, mange av oss ser med litt sånn frykt og bekymring på disse rentene som går opp og opp, og vi vet ikke når det stopper. Men vi kommer ut av 10-20 år kanskje med helt uvanlig både finansiell politikk med nullrenteregime, og en tid hvor man tenkte at alt opp til markeder. Hva ser dere I en sånn type samfunnsøkonomisk perspektiv? Det noen politiske endringer der? Hvem? Det jo, altså det jeg tenker at det åpenbart, beklager Sigurd, du kan begynne. Nei, bare begynn du, Sindre. Bare begynn.
Altså, vi ser jo åpenbart mange endringer politisk, og høsten 2023 har jo vært dramatisk sånn sett ved at man har et svært stramt, eller i hvert fall et statsbudsjett som hvor mange opplever sterke innstramninger, og så er det en diskusjon på hvor stramt det er. Og så ser man jo resultatet også av det på regjeringspartienes oppslutning, og så ser man de alternative budsjettene til andre partier er jo også forholdsvis stramme når det kommer til skattenivå, noen er jo også strammere. Så vi er jo en endring i politikken, vi har jo vært gjennom mange år hvor egentlig alle har fått litt mer hvert år, og så liksom det vi har klaget over eller vært misfornøyd med har jo vært at ikke man har fått mer, det er jo få som har fått mindre, til at vi går i en periode hvor det kommer til å være mer beinharde prioriteringer. Og så har jo dette budsjettet vært mye løst med noen kutt, men også mye skatteøkninger. Dette gapet kommer til å fortsette å øke, altså offentlige utgifter i forhold til hva vi kan ta inn. Så det krever jo selvfølgelig at vi tenker gjennom offentlige reformer, investeringer i digitalisering, hvordan skal vi drive en god, effektiv og innovativ offentlig sektor. Så jeg tror både den tiden vi går inn i nå kommer til å trigge nye type endringer og nye type debatter, som jeg tror i utgangspunktet Norge er godt rigget til å gjøre, men det kommer jo også til å være smertefullt, fordi det krever endring og omstilling. Sigurd? Ja, enig i alt det, og det som driver oss over i noe som er en mer regulatorisk regime, eller si, mer inngripende i markedet, er at det mange opplever nå, med økte renter og veldig høye kraftpriser, og er at markedet ikke tjener de vel. Vi opplever at markedsmekanismene gjør at man får en veldig uforutsigbar økonomi, og som igjen innebærer økt utrygghet. Og hvis man si, stor del av samfunnet opplever at du har et samfunnssystem som gir deg utrygghet, så vil man ønske seg noe annet. Og kraftpriser er et kjempegodt eksempel. Fordi at fra aktørene i markedet, og også forbrukerrådet og forbrukertilsynet, så har jeg sagt at flytende rente er best. Altså ha en rente som er helt markedsbasert. Det er det beste for forbrukerne. For da vil du i måte betale minst. Men det er et historisk perspektiv. Og så sier du vil betale minst over 5 år. Men det tar ikke høyde for at folk betaler denne strømregningen jevnt gjennom hele året. Og hvis de da plutselig, som vi ser forrige vinter, at den blir femdoblet, så er det ganske irrelevant at summen over 5 år er bedre, noen øre bedre, som du da har tjent. Og fremdeles ser du at forbrukermyndigheten er der, at de anbefaler forbrukerne å ha flytende kraftpriser. Og hvis du ser til andre land, så er det langt vanligere å ha fastpris på strømmen sin, og det er langt vanligere å ha fast rente på boliglånet sitt. Sånn at i Norge, Norge er jo veldig rart egentlig, fordi at det er et land med veldig mye offentlige penger. Det er stort sett vært styrt av sosialdemokratiske regjeringer opp gjennom hele etterkrigstiden, men er et av de land i Europa som har størst tro på maksimalisme. Og det tror jeg er i endring. Og det presses fra både høyre og venstre, ytterste høyre og ytterste venstre, som du ser motstand med i dag. Det representeres av miljøer som vi ser med steigeren.no, en økt oppslutning om Rødt. Fremskrittspartiet henter ikke ut denne misnøyen, men det hentes ut på ytterst venstre siden. Og det peker jo retning av det du er inne på, Silvia, at vi får en økt oppslutning i samfunnet om en sterkere statlig styring.
Jeg har lyst til å bare ta en liten runde også med personlig eksempel på noe av det som vi snakket om nå. Det dette her med hvordan folk tenker på økonomien sin I det året som vi går inn I nå. Har akkurat sett på noen rapporter fra Black Week som nettopp har vært. Og det man ser at detaljhandelen går foreløpig fortsatt bra, men det kan hende at folk kjøper julegaver mens de billige. At folk tenker litt sånn at det viktig å kjøpe billigere nå. Man forventer kanskje et par prosent nedgang I desembermåneden, altså julemåneden. Så fortsatt ikke sånne kjempeinnstramninger. Sorry. Men man ser at det veldig stopp I bilsalget. I de store tingene, altså hus, hytter, leiligheter og kanskje store familieferier. Jeg merker det med meg selv, vi har betalt depositum for en stor familieferie. Det blir mye når det seks av oss som skal til utlandet, og jeg usikker på om jeg skal rett og slett bare la den depositumen gå, om det ansvarlig. Og det den der overgangen at du har penger til alt, og du kan betale for det med det billige lånet du har på huset, til at du kanskje må begynne å tenke litt mer fremover, ikke sant? Og begynne å sette av. Og der tror jeg det en slags holdningsendring eller vaneendring I Norge. Ser dere noe rundt disse tingene? Jeg opplever jo egentlig det. Jeg var så litt sånn på hvordan folk prater. Man ser det på deler av stillingsmarkedet. Jeg synes jo alltid det interessant å se økonomiske endringer ved å gå inn på Finn jobb og andre typer steder. Hva det folk søker etter, og selvfølgelig antallet. Så vidt jeg har registrert på en del tall, så har jo antall ledige stillinger gått ned. Og vi ser det jo I deler av vår bransje også, at antall ledige stillinger går ned. Og så har man vel også sett tall til at folk begynner å tømme sparekontoene, og det vet man jo alle at det forbruket kan jo ikke være veldig lenge, men da opprettholder man dagens forbruksmønster, men det kommer jo til en ende. Så vi ser at folk mer på alerten når det gjelder økonomi og økonomiske disponeringer. Fordelen med det jo at da gjør vi jo som sentralbanksjefen vil, på et vis, at forbruket går ned, og det gjør at kanskje ikke renta må videre, veldig mye videre opp. Så det jo villet på et eller annet vis. Det som rart for oss jo at det uvant. Vi har ikke, vi jo ikke en generasjon egentlig som har opplevd nedgangstider, og hvordan vi på en måte omsetter det, og hvordan vi oppfører oss da, også blir spennende å se. Fordi vi har ikke hatt veldig mange dårlige økonomiske nyheter de siste 30-40 årene, egentlig. Hva tenker du, Sigurd? Nei, jeg veldig enig I det, og det vi går inn I I seg selv en økt usikkerhet. Altså sånn, det ene sånn at vi vet ikke, sånn, det økonomiske nedgangstider, det veldig mye som peker på at kurvene vil fortsette å synke gjennom 2023, I form av økte renter og økte priser, og folk vil ha mye mindre igjen. Og den pessimismen I økonomien slår jo da også inn I aksjepriser, I forhold til forventninger, som igjen driver, altså de selvforsterkende. Altså de psykologiske mekanismene, altså de tror folk og aktørene I markedet at det kommer til å gå dårligere, så går det dårligere uten at de underliggende økonomiske faktorene skulle tilsi det. Sånn at den... Men det vi har samtidig som at vi har nedgangstider jo usikkerhet på andre ting. Altså vi ser at det sabotasje på gassrør I Østersjøen, observasjon av droner I Nordsjøen, økt beredskap I Norge knyttet til å måtte ta vare på egentlig olje- og gassinstallasjoner, trafostasjoner, så sånn kritisk infrastruktur vi mer redd for skal bli utsatt for sabotasje. Det påvises russiske agenter rundt omkring I Norge som gjør at det bygges opp en kapasitet for å utføre sabotasjeaksjoner mot Norge og en rekke andre, selvfølgelig alle andre vestlige land. Og det hele tiden en usikkerhet om krigen sprer seg til
andre land i Europa. Det sånn du ser Polen, sant? Hvis du fikk dette rakettangrepet, så viste det seg å være Ukraina, ikke Russland. Men den siden viser hvor sårbart det altså hvor feil fra en av partene kan eskalere krigen veldig fort. Og nå har vi da diskusjonen rundt disse patriotrakettene, hvorvidt skal Ukraina få de eller ikke. Og det trøkk blant noen NATO-land, og Jens Stoltenberg er skeptisk, hører du, ikke sant, i forhold til jeg ikke nødvendigvis synes at det er så veldig god idé at Ukraina gis disse patriotrakettene. Så vi måtte avdekke en bekymring også i NATO for en spredning av krigen. Og summen av alt dette innebærer en ganske massiv psykologisk effekt i befolkningen om at dette er farlige tider. Jeg vet ikke hvordan fremtiden min blir. Og når folk er redd, hvilke politiske ledere henvender de seg til? Og det det har jo verdenshistorien dessverre en god del eksempler på at det ikke er nødvendigvis går så bra. Og det, der har jeg lyst til å dra det bittelite grann til det internasjonale. Og så hvor kan vi finne muligheter? Altså enhver krise er også et ganske bra sånn sted å jakte etter muligheter. Sier hun som er teknologiopportunisten, selvklart. og jeg tror at altså et spørsmål kanskje til Sindre nå, for vi snakket om inflasjonen. Og kan Norges Bank virkelig stoppe inflasjon hvis den fortsetter å være på høye tall i USA? Og USA kan kanskje ha gode grunner til å holde det på 10%, for da blir deres, eller ikke sant, veldig mange land holder dollar, og USA har gjeld til disse land, og den gjelden blir jo 10% mindre for hvert år. Det har vært en inflasjon på 10%. Da. Jeg bare lurer på en måte, du sa at alt har blitt så komplekst og den kompleksiteten er avslørt og liksom, verdens internasjonale økonomi er også sammenkoblet. Ja, og det er selvfølgelig begrenset hvor mye man kan ha alenegang i Norge. Eller det kan være begrenset hvor stor forskjell det kan være på Norge og Europa og USA. Men man har jo på en måte deler av de samme styringsverktøyene i forhold til at inflasjonen må ned. Så ikke sant, selv om man har noen fordeler, blant annet på gjeld, ved at inflasjonen holdes høye, så er det jo høye, så er det jo likevel de samme styringsmålene, som jo gjør at jeg tror ikke det kommer til å bli noe opportunistisk metode i styringen av pengepolitikken. Men nå har noen tall de siste vist at det begynner å bli litt mer kontroll, og så kan det godt være at det kommer andre nyheter senere, men det virker som at det over noe av det verste, i hvert fall økningen av det, som jeg tenker er positivt, men det er jo fortsatt et stramt arbeidsmarked og mange ting som driver prisene opp. Men jeg tror jo alltid at man, når man står opp om morgenen og skal se hvordan går verden denne dagen, så er det på en måte Russland, Ukraina, Kina og hva skjer i USA, som jo alltid er en god start, og så er det å ta det hjem på de andre trendene som handler jo om det du er opptatt av, særlig opptatt av, Silvia, på innenfor teknologi og digitalisering, særlig. Som jeg tror også er sånn, ja, vi er etter pandemien, som vi var innom som tema, etter pandemien så vi jo liksom virkelig styrken av digitalisering. Det jeg jo tror ikke vi har sett, er jo liksom gevinstpotensialet som ligger i det, særlig innenfor offentlig sektor, men også i privat. Vi har sett mye av gevinsten, tatt mye av gevinsten, men vi har ikke tatt ut stor del av produktivitetsgevinsten som potensielt ligger der, tror jeg. Men det er også noe som trigges nå fordi det blir strammere økonomi i bedriften må kutte. Så tror jeg på en måte det kommer til å slå hardere inn, altså at mennesker blir erstattet av maskin på en del områder, som også er en kontroversielt selvfølgelig, for det betyr jo at noen jobber forsvinner. I Norge så er nok det, mye av det potensialet tatt i hvert fall litt ut, vi er litt vant med det. Vi har færre manuelle arbeidsplasser enn om du drar til England og
USA og veldig mange andre land. Men det tror jeg kommer til å slå hardere inn i de neste årene, ved at man ser rett og slett at veldig mange kommer til å skifte jobber, fordi at digitalisering har kommet, gjort et kvantesprang, men det har ikke enda slått hardt nok ut i arbeidsmarkedet i land med mye manuelt arbeid. Sigurd, hva tenker du både internasjonalt og opportunistisk? Og så har jeg lyst til å bare liksom spille inn et sidespørsmål til, og det er hvis jeg har forstått projektionerne noenlunde riktig, så tror jeg vi går inn i et år med lønnsoppgjør som for første gang blir svakere enn reell inflasjonsstigning. La oss si lønningene øker med 4,4% i et eller annet oppgjør om til våren, og inflasjonen er kanskje på 5,5. Dette her er veldig uvant i Norge. Ja, det tøyer seg inn i en utsamfunnsutvikling der folk vil oppleve at de får dårligere råd. Og de må, synes du inne på, sånn, de vil ikke ta disse utgiftene som pusse opp eller reise på. Altså alt som du kan utsette blir utsatt. Sånn, feriereise, opppussing, andre, du måtte si, innkjøp som unødvendige akkurat den måneden eller akkurat det året. Sant? Skal vi kjøpe ny bil? Nei. Sant? Skal vi kjøpe oss varer som egentlig først og fremst handler om lek og moro? Nei. Sånn at den en ganske radikal endring i etterspørselen etter alt som kan, i alle fall alt som kan defineres som luksusvarer, da. Det som jeg har lyst til å si noe om også er, som er sikkert knyttet til akkurat det samme som vi ser på kraft i Europa, at man ønsker å være mindre avhengig av Russland. Det tror jeg kommer til å være en generell geopolitisk utvikling, fordi at på samme måte som vi ikke ønsker å være avhengig av Russland på kraft, så vi ønsker heller ikke være avhengig av Russland på andre varer. Eller andre råvarer. Vi ønsker ikke å være avhengig av Kina heller, sant? Som er liksom, manufacturing liksom, hub nummer én. Så vil verden, og vestlig verden, si at nei, vi kan ikke, liksom, det er en sårbarhet knyttet til at vi er avhengig av varer fra Kina. Og den makten som Russland har vist overfor Europa nå med olje og gass, den vil hele den vestlige verden være opptatt av å verne seg mot da. Og dette i seg selv vil jo selvfølgelig bidra til økte priser. Altså når da i første gang du kan få økte tollbarrierer mot russiske og kinesiske varer. Så det er en utvikling som endrer det geopolitiske bildet også som verdimessig, men det handler også om verdikjeder som Sindre snakket om. Altså, hva er produksjonslinjene? Altså, hvor kjøper ulike produsenter og ulike varer? Hvor henter de råvarene sine? Hvor henter de ulike komponentene til det de produserer? Og etterspørselen på det vil jo da i økende grad være i den vestlige verden. Sånn at hva summen av, altså effekten av dette inn i økonomien blir, det er jo veldig spennende. Og egentlig helt uforutsigbart. Hva betyr det økt inflasjon? Betyr det ytterligere økte priser? Men er det et problem hvis etterspørselen i økonomien bare øker? Sånn at ja, dette har jeg ikke svar på det, men det som jeg tror jeg har lyst til å på en måte runde av mot da, det er, jeg har to sitater som svirrer i hodet mitt når jeg hører på dere to snakke. Det ene er rett og slett «When the going gets tough, the tough gets going». Altså, vi har hatt litt vanskelige tider i dette landet før også, og som en
invandrare som är otroligt stolt av det nya hemlandet sitt som är mitt intryck att Norge är egentligen på sitt bästa inte när det är på sitt rikaste men kanske nettopp när den må tänka lite extra gott på mode hurdan kan vi bruka utgångspunkten vårt till att vara skickligt gode på det vi gör det har vi gjort med vannkraft det har vi gjort med olje och det har vi försovit kanske också gjort med vad ska jag säga si, vikingtider med de där fantastiska skeppen och flexibiliteten och det var ordentlig lean ledelse det och men och det kan vi ta en helt ny podcast om I nästa runda men detta här med att det nästa är att necessity is the mother of all innovation kanske vill dessa nya betingelserna göra oss lite grann mer uppmärksamma på att detta här är också investeringstider I den nödvändiga lange sikte. Jag tror absolut det och jag menar det mye av det som handler om den rundt den norske modellen med liksom, at vi samarbeider med partene I arbeidslivet, med næringslivet på tvers av alle samfunnsretninger, setter oss ned, legger planer. Det kanskje noe vi har tatt litt for gitt, og det har jo fungert, og det fungerer jo bra I dag så, men kanskje liksom det må fungere på flere områder. Grønn energiomstilling, innovasjon, teknologi, hvor vi kanskje ikke har gjort det så sterkt som vi har gjort på andre av de mer klassiske områdene. Så jeg tror vi har noen grunnleggende forutsetninger for å lykkes med det, og vi har jo et, når det vanskelige tider I Norge, så jo en av de viktigste kapitalene vi har jo at vi har høy tillit I samfunnet. Og det kan man ikke ta for gitt I andre steder, så det på en måte, når vi har det som utgangspunkt, så det veldig mye vi kan få til. Men vi måste säkert vara bevisst på att vi faktiskt har det som en viktigaste kapital vår. Mm. Lite sån god när det gäller, det tror jag är något som inspirerar ganska många med norsk uppdragelse och värdesätt. Vad tänker du Sigurd? Nej, det tror jag kan vara riktigt, men där vi kommer till att se ökade investeringar och där det är kapital, alltså det är ju kapital och där man kan göra investeringar ganska tryggt är inför riktigt gröna investeringar då. Hvor det har varit ett voldsomt önskemål om att genomföra det och det är väldigt många alltså att investera I det för och under pandemin och framdeles nu är att för det vet man vill bli lönsamt uansett fordi at de underliggende driverne så sterke. Det egentlig ting jeg hadde tenkt på når jeg skulle si, forberede meg litt I denne podcasten her, Silvia. Det var litt sånn på til klima, og hva vi lærte av pandemien. Fordi at det, og det henger også sammen med det vi har snakket om rundt marked og maktsliberalisme, at pandemien lærte oss at vi aksepterer inngripen, statlig inngripen I livene våre. Gitt at et fagmiljø, noen eksperter sier det nødvendig for vår egen fremtid og vår egen helse. Og for meg har det vært en påminner om det som egentlig har vært forskning rundt folk flest og klima, at det en gigantisk feil forestilling at utfordringen knyttet til riktig klimaomstilling folk flest. Altså pandemien viser til fulle at hvis samfunnets ledere hadde sagt hvor alvorlig klimautfordringen var, og lederne var enige om det, sånn som var under pandemien, at lederne I samfunnet lyttet til ekspertene, sånn som de lyttet til ekspertene under pandemien og eksperten I FOI og sånt, og eksperten I helsedirektoratet, som sier at det farlig, her må vi gjøre disse endringene, så aksepterte vi de endringene. Men sånn at problemet, så pandemien har vist at problemet ved å løse klimautfordringen, ikke folk flest, det ledere som ikke tar ansvar for sine egne barnebarn sin fremtid. Mm. Och det jag tror vi måste avsluta tidsmässigt men detta här är också tema för en helt ny samtale. Och min favorit läsestoff om klimaändringar är DNV sin ETO Energy Transition Outlook rapport. Och nästan vart år så är det en slags underliggande konklusion, vi är teknologioptimister men vi är reguleringspessimister.
Ikke sant? Og det akkurat det dere sier, at de som har makt økonomisk eller regulatorisk må ta ansvar nå for å på en måte ta de nødvendige stegene, både ut av krisen og inn I det lange siktet. Godt sagt. Tusen takk for kjempespennende samtale. Det har blitt lyst I bakgrunnen bak deg, Sindre, mens vi pratet, så la oss håpe at det har en oppføringsverdi. Det godt tegn, ja. Ja. Takk for nå. Takk for nå. Hei og velkommen til dette webinaret vårt, Erna Solberg. Hyggelig å være med. Veldig hyggelig å få lov til å snakke med deg igjen. Og jeg har egentlig savnet det, ikke bare å få lov til å snakke med deg, men å få lov til å høre deg snakke om satsningsviljen. Mm. Og jeg tror at dette året som vi går inn I nå kommer til å kreve ganske mye satsningsvilje, og samtidig så tror jeg at vi kommer til å bli litt overrumplet av dårlig sikte og stormer som står I kø. Så i dette kristallkule-webinaret, samtalen vår, så har jeg håp om at vi to skal se litt grann på året som kommer, og komme med noen kanskje konstruktive ideer på hva det viktigste vi bør gjøre nå? Det høres interessant ut. Få se om vi klarer det da. Ja, få se om vi klarer det. Vi I begynnelsen av 2023 nå. Inflasjonen høyere enn det den har vært på veldig lenge. Renta høyere enn det de fleste av oss husker. Strømpriser, krig I Ukraina. Og på toppen av alt dette her, en historisk varm vinter I Europa som gjør det synlig for de fleste at det skjer noe der ute når det gjelder klima. Det lett å si at det alt for mange ting å løse på en gang, så la oss bare prøve å komme oss gjennom dette her. Bak dette her, tror jeg, ligger en stor endringskraft drevet av teknologi, og etter hvert av klima også. Mm. Og du har en unik erfaring I dette her med å prioritere I ekstremt komplekse landskap. Hva det viktigste du ser for deg? Det viktigste jo at det vi gjør på kort sikt må henge sammen med det vi må gjøre på lang sikt. Og det tenker jeg liksom, det et mantra litt for meg. Det gjorde vi når vi holdt på med pandemien, sant? På kort sikt så skulle vi redde bedrifter. På lang sikt så måtte vi sørge for at ikke omstillingen til det grønne skiftet stoppet opp. Det veldig lett når du kommer I en krise at bedriftene tenker nå skal vi inn til core aktiviteten vår, så skal vi sørge for at liksom, vi har en bunnlinje vi kan leve av, og så skal vi ikke utvikle oss så mye, for det har vi ikke råd til. Så noen av de tingene vi gjorde da var jo å etablere dette så det grønn plattform for å bidra til å hjelpe bedriftene videre I møte med det grønne skiftet, men vi gjorde også tok over litt av forsknings- og utviklingsregningen deres på fellesprosjekter mellom forskningsinstitutter og bedrifter. Vi gjorde en del ting av den typen som var viktig, at vi holdt det perspektivet med oss, og det tror jeg er viktig å gjøre nå også. Det viktige som skjer jo at vi I en situasjon hvor det veldig mye utenfor Norge som påvirker oss. Og da må vi passe på at vi, med det vi gjør hjemme, ikke skaper ekstra mye uro. Og nå tror jeg at noe av den uroen regjeringen skapte I høst med sitt budsjett på skatt og avgift og sånn, som stoppet mange investeringer og sånn, forhåpentligvis så finner man løsninger I løpet av våren som gjør at man vet i hvilket lende man skal på en måte utvikle seg videre. Men og for eksempel en næring som, altså jeg begynte høsten med blant annet å besøke teknologibedriftene knyttet til oppdrettsnæringen, alle de som jobber med rundt det, kjempeoptimisme, sant? Tre måneder senere så var det permitteringer og liten optimisme, men det håper jeg vi kommer tilbake til, for Norge har noen naturgitte fortrinn, og vi har noen kunnskapsutviklet til fortrinn. Vi har naturgitt I forhold til sjøen, men oppdrettsnæringen jo en kunnskapsnæring, biologisk kunnskap, sant? Og det skal vi utvikle videre. Vi har energi fra olje og gass, sant? Som selvfølgelig en naturutvinningsnæring, men det også en kunnskapsnæring. Og så har vi jo, det vi må huske hele tiden for Norge at vi
vi kommer til å få mindre aktivitet sånn om 5-6 år i en næring som er veldig lønnsom, nemlig olje- og gassnæringen. Og så skal den så trenger vi å fylle inn med aktivitet i næringer som kan bidra til å opprettholde velferden vår. Og det, den der, det må vi jobbe systematisk med hele tiden, og det jo kunnskap og kompetansebedrifter. Det bedrifter som gir mer verdi på våre naturgifte fortrinn, som på energi og som på maritim sektor, så der hvor vi har mye næring. Men vi må også ha noe helt nytt. Mm. For vi kommer ikke til å ha nok av det. Mm. Og det synes jeg vi mangler litt i diskusjonen nå, og det må vi ha mer av. Vi må, jeg har sagt, kan helsenæringen være det? Kan det at vi har en stor offentlig etterspørrer være det? Kan vi i denne krysspunktet på digitalisering og teknologi finne nye næringer som, hvor vi finner en videreutvikling? Veldig få som vet hvor god vi egentlig har vært på en del av denne mikroteknologien, sant? Altså mikroarbeider på styringssystemer. Vi har næringer som har mulighet, men vi må jobbe med de store næringene som tradisjonelle, men vi må også ha en politikk for de andre. Mm. Jeg bladde Economist i går, juleutgaven, og der var det en veldig spennende artikkel om hva oljebaronene burde lære av rubber barons, altså av gummibaroner, mm-hmm. og hvor liksom, noe som var så verdensdominerende ja. Plutselig blir. Og jeg lurer på om, politisk, Erna, er dette her også en tid for ny politikk, hvor vi går fra en tid hvor det egentlig ikke var så viktig å prioritere? Alle fikk, det var bare spørsmål på en måte akkurat hvem som fikk litt mer enn andre, til en tid hvor vi må prioritere veldig mye tøffere, og kanskje kan dette hjelpe oss å fokusere på noen av de tingene som du snakker om. Ja, altså vi kommer til å prioritere tøffere i Norge. Jeg tror årets statsbudsjett som selvfølgelig er veldig preget av Ukraina-krisen, men det er ganske mye annet også. Vi har økninger i folketrygden, utgiftene, det kommer til å komme mer av, vi kommer til å ha vanskelige valg knyttet til mange av disse tingene. Og så er det tilbake til det kjerneutfordringen vi i Norge er, vi skal skape et grunnlag i velferdsmessig for å finansiere det, og finansiere en ganske bra velferdssamfunn, et av verdens beste. Det krever et næringsliv med høy kompetanse. Så skal vi passe på at vi også moderniserer i offentlig sektor, for den andre store utfordringen vår kommer til å være mangel på arbeidskraft. Og den så vi nå i høst. Vi fikk, mange år så har vi jo sett at sysselsettingsandelen i Norge har gått ned. Altså færre har jobbet og flere har stått utenfor arbeidslivet. Ut av pandemien så kom vi ut med, og det var veldig overraskende faktisk, vi kom ut med mye høyere sysselsettingsandel. Vi har altså klart å få til noe gjennom pandemien, og i det og der må vi jobbe enda mer, og det dreier seg om å sørge for at barn og unge får den skolen som gjør at de ikke detter ut, at de får kjennskap til ny teknologi på et tidlig tidspunkt, at de blir motivert til å gjøre det. Jeg tror jo at dette våre system egentlig systemiske utfordringer er at for mange unge velger sånne utdanninger som jeg har, økonom eller samfunnskunnskap, og litt for få velger teknologi. Og der så står vi i en mangel på liksom nok teknologer i vårt samfunn til det som er de store stegene fremover. Jeg skal være litt uenig med deg der, for jeg som teknolog ser at jeg har kjempestor behov for å lære meg masse økonomi, for å forstå hvordan teknologi og samfunn og økonomi spiller sammen. Men det jeg tror vi er veldig enige om er at jeg tror den tverrfagligheten som går at økonomer elsker teknologi og teknologer elsker økonomi, blir kjempeviktig fremover. Ja, og at leger og sykepleiere skjønner hvordan du kan digitalisering kan bidra til å gjøre det bedre, sant? Altså, det AI-teknologi kan gjøre på en del medisinsk behandling er jo helt fantastisk. Altså, jeg var og så på Radiumhospitalet for noen år tilbake igjen på arbeidet de gjør med sånn føflekkreft, sant? Som jo er en veldig dødelig kreftsykdom, sant? Og hvordan de gjennom AI-teknologi kan skape systemer for å identifisere farlige føflekker på et mye tidligere tidspunkt med mindre inngrep, og som jo kan gjøre at man er mye mer målrettet på de legeårsverkene vi har. Jeg tenker at det er sånne muligheter som åpner seg rundt disse tingene som vi kan gjøre mye, mye mer av. Jeg tror noe av det viktigste der vil være utrullingen og tilgjengeliggjøringen av den type teknologi, for samfunnsbesparelsen som man får der ved å ta disse føflekkene tidlig, vil sikkert lønne seg i forhold til å måtte behandle folk for kreft i senere stadier, men det er noe med den der sense of urgency for å få dette her ut og i bruk. Men det jeg er enig med deg, og jeg mener en av de største utfordringene vi har i Norge er jo
at når vi ser samfunnsøkonomisk på ting, så har du gevinster, men hvis ikke det samtidig i det offentlige gir gevinst for de som skal implementere kostnadene, så får vi ikke til. Og det beste eksempelet egentlig at Norge på 90-tallet var verdensledende på telemedisin, veldig tidlig ute oppe i Tromsø. Vi har et veldig godt miljø, vi jobbet med mange prosjekter hvor man jobbet ute i førstelinjetjenesten med den gangen mye dårligere billedgrafikk enn det vi har i dag, sant? Men man gjorde og brukte sammen med det, så stoppet egentlig hele den utviklingen opp, for det ene lå med, når prosjektene var ferdige, det ene var kommunalt ansvar, det andre var statlig ansvar. Og så er det mange land som har tatt oss igjen på disse tingene. Og det tenker jeg er et litt vårt ansvar å sørge for at vi tar vekk disse skottene på hvem som betaler regningen, og så klarer å jobbe over grensene på en bedre måte for å få ting til. Men der tror jeg at det er veldig sterke overføringsmuligheter mellom det å forstå hvordan et selskap digitaliserer strategien sin, og hvordan et land gjør det. For i selskap så er det akkurat de samme stridene da, mellom budsjetter som da er basert på tradisjonell verdiskapning, og tradisjonelle oppgaver og identitet, og så ønsker man å putte på noe nytt som er bare en kostnad til å begynne med, og masse risiko, ikke sant? Og så den verdiskapningen tilfaller hele bedriften, men ingen individuelle grupper i bedriften kan pynte seg med den, og da blir det vanskelig, med mindre noen fra toppen sier at dette skal vi gjøre. Ja. Og det å ha noen fra toppen som sier at dette skal vi gjøre, nå slutt å tulle med pasientjournaler, nå får vi det til på denne måten, let's go. Det høres veldig enkelt ut, men nå har jeg holdt på med pasientjournaler i 8 år som statsminister. Startet litt før oss, og vi ender, og nå er det mye bråk i Trøndelag på den første store piloten. Det tar jo lang tid, og det er veldig store. Jeg har nok lært meg litt om sånne digitaliseringsprosjekter over tid, at det gjelder å gjøre ting som du kan bygge på, starte i det små, bygge på, bygge ut, ha teknologier som kan jobbe sammen. Fordi når prosjektene blir så store, så blir de så uoversiktlige, så får du litt større utfordringer. Jeg tror det vi mangler der, Erne, er et sett med styringsprinsipper. Litt sånn Amazon, for eksempel, bygger veldig komplekse løsninger, og det er masse små løsninger der, men de har noe sånne pluggbarhet og kjøreregler for den grunnleggende infrastrukturen. Og det tror jeg en digitaliseringsminister, vår digidir, eller, altså vi burde være like besatte av nasjonal digital veiplan som nasjonal veiplan. Det er jeg enig med deg, og det var jo mange som mente når jeg laget en digitaliseringsminister en gang i tiden at det var tull og tøys, og nå var det bare noe som fancy. Men jeg er jo opptatt av at du trenger, altså vi må tenke litt i offentlig sektor, at av og til trenger du å myke opp i forhold til siloene, og sånn, sant? Altså, ikke en statsråd har ett departement, du kan ha flere statsråder, du kan ha egne prosjekter innenfor det som du jobber. Og jeg tror vi fikk til ganske mye akkurat i den perioden. Og jeg ser jo nå at altså noen sånne ting som blir laget, som for eksempel medfinansieringsordningen innenfor offentlige budsjetter, den er nå kuttet på. Det betyr at hver enkelt liten etat i staten kunne, hvis de hadde et godt digitaliseringsprosjekt, men det var ikke stort nok til at det liksom ble prioritert i en budsjettsammenheng. Så hvis de skaffet en del av pengene selv, så kunne de få en medfinansiering fra en sånn pott som var laget i budsjettet. Når du kutter på det, så får du mindre av disse små tingene. Så er jeg enig med at vi må ha de store fellesbitene. Så var jeg litt, jeg vet i hvert fall at Nikolai Astrup var veldig fornøyd med at denne, hva heter denne spin-off modellen som han bygget opp, de vant jo en global, eller en europeisk pris her, rett før jul. Det var veldig, veldig gøy å se. Som, sant, at innovasjon i offentlig sektor, mellom offentlige aktører, på å jobbe på en annen måte, faktisk kan bidra til at du blir sett på Norge som å være veldig foran på løsninger. Jeg tror noe av det som Nikolai fikk til, og som er virkelig beundringsverdig, er egentlig å bygge opp et slags selvtillit i offentlig sektor, og jeg opplever norsk offentlig sektor som en av de mest fremoverlente i verden når det gjelder digitalisering og partnerskap på tvers av et startup sektoren. Ikke spin-off, jeg visste at jeg sa feil. Startup, ja. Ja, nei, men hvis vi bare starter for eksempel med helse, ikke sant? Der har vi noen veldig raske demografiske endringer. Antall gamle i forhold til antall unge, snu prosentene, 60% versus 40% om 2-3 år, ikke sant? Antall demente, hvert 10 år dobles.
antal de som kommer til å bo hjemme, men trenger hjelp. Så dette har noe med verdens største luksusproblem som vi lever i et av verdens mest velferdsbaserte land. Og hvis man skal få til budsjettene til å holde for vår alderdom, så må man enten tjene 2-3 ganger så mye som land, eller så må man være veldig, veldig mye mer effektiv. Mm. Og du må gjøre litt av begge deler, og så må du skaffe folk. Og det er faktisk, jeg synes ofte snakker vi om pengene og hva det er, men det folk først og fremst glemmer er at vi mangler folk. Altså en helsesektor som kommer til, med de anslagene vi har fremover, til å skulle etterspørre så mye folk i helsesektoren som liksom en tredjedel av alle som i ungdomsskolen eller annet, det kommer vi rett og slett ikke til å klare, for det vi skal også ha verdiskaping og annet. Det betyr jo at vi er nødt til å jobbe med hvordan teknologi, vi er nødt til å jobbe med å se på hva gjør at de fleste av oss kan klare oss mest mulig selv fremover? Og det dreier seg om ting vi vet veldig mye om i dag. Vi vet at hvis du har vært på sykehus og blitt behandlet, så er faren for at du havner på et sykehjem større etterpå. Ikke fordi du ikke blir frisk av det du blir behandlet for, men fordi at det å ligge på sykehuset når du er eldre, betyr at muskelmassen, alt det andre, sant? Altså du blir mer skjør, og hvis ikke du trenes opp igjen etterpå, sant? Til å klare deg, så er det større fare for. Det dreier seg om sånne ting som at altså vi må bare liksom lære å gjøre det. Og så er vi ikke det første landet hvor folk blir eldre i. Altså jeg har vært et par ganger i Japan, og også sett på eldreomsorg i Japan, og det er klart, du ser jo, det er jo et land som faller i befolkningssammensetning nå, sant? Og hvor det er veldig mange, de har spist så mye fisk, vet du, og lever så sunt at de er blitt ganske gamle. Og de har jo mye teknologi, og de jobber mye med det. Men det er klart, de må mobilisere mer ressurser, de også, så må vi finne måter å koble disse tingene sammen på. Så er det heldigvis sånn, at selv om vi blir mange flere eldre, så blir vi ikke så mye sykere. Sant? Det er bare det at vi forskyver tiden vi blir syk på, altså sluttfasen du er syk på. Og det betyr egentlig at selv om andelen blir større, så er det jo sånn at det er veldig mange gode år. Og jeg tror vi må stille oss det spørsmålet, skal alle de gode årene være utenfor arbeidslivet? Eller bør flere være med i arbeidslivet litt lengre? Helt enig med det. Og det å feire de som faktisk har lyst til å stå i arbeidslivet, og som kanskje på den måten bygger også sin helse og driver med veldig viktig kunnskapsoverføring. Eller vi kan ha en mye større frivillig sektor hvor folk gjør et bidrag den veien, og kanskje finner vi en blanding mellom jobb og frivillig sektor, altså litt sånn hvor du kan jobbe litt i frivillig sektor, jobbe litt andre former. Men jeg tror ikke vi kan tenke oss et samfunn hvor du skal være pensjonert 30-40 år. Altså min bestemor ble nesten 103 år gammel. Hun hadde vært mye hjemmeværende da hun var så gammel damen at hun var der, jobbet litt med sin mann og litt sånn. Men klart, hennes periode som enke etter at min far var 40 år, altså etter min morfar døde, og hun var pensjonist i hele den tiden. 40 år som pensjonist er ganske lenge. Men hun var jo veldig aktiv da, og gjorde ting. Men jeg tror vi må enda mer tenke at altså vi må finne litt fleksible løsninger for å mobilisere litt av den arbeidskraften. Og så må vi tenke på hvordan vi sørger for at folk da i den alderen ikke også får tilgang på en teknologi som hjelper dem uten at det blir for vanskelig, sant? Det er jo et helt nytt marked for mange teknologer å tenke på de som begynner å få litt mindre førlighet, ser litt dårligere, sant? Det er jo også en businessmodell i å se på hva kan vi hjelpe der. Jeg tror dette her blir kjempespennende, også for samfunnsviterne. Vi har nå før jul med våre gode partnere i Try laget et webinar om denne nye AI-teknologien som heter ChatGPT. Mm. Og den er veldig morsom, fordi det er dype læringsalgoritmer anvendt på tekst og på skrevet eller verbalt språk. Og AI kan generere tekster som er like gode eller bedre enn det menneskene skriver. Og du kan ikke lenger kjenne igjen om det er maskin eller menneske. Tenk hvor forferdelig det blir for sensorer på eksamen. Men det gjør at sensorjobben blir kanskje noe annet enn det har vært tidligere. Ikke sant? Og tilsvarende finnes det etter hvert. Jeg synes det morsomme der er at det har gjort det så synlig hvor langt man har kommet med AI. Ikke sant? Og diagnostikk gjøres på samme måte. Bildegjenkjenning, biler som kjører selv, alt dette her, det er bare AI anvendt på bilder, ikke sant? Og da blir det spørsmål på en måte, hva skal de nye jobbene være?
og litt sånn jobbverdi og jobbverdighet. Mm. Og der det kanskje noe man kan gjøre, for vi vet at vi trenger mer lærere, mer sykepleiere, og kombinasjon av disse pensjonister, frivillighet i forhold til det vi virkelig trenger. Og vi trenger å tenke gjennom hva som da utfordringen i vårt samfunn fremover. Ensomhet, det altså, Storbritannia hadde jo for et år siden en egen minister med ansvar for ensomhet, eller ansvar for å jobbe mot ensomhet, da. Jeg vet ikke om det er svaret liksom, å ha en minister, men jeg tenker at det å ha fokus på liksom, de nye utfordringene, sånn. Jeg må jo si det var litt sjokkert når jeg så at eldre menn, menn over 75, var overrepresentert i selvmordsstatistikken i Norge. Hva er det som gjør det? Jo, det er kanskje det at du kommer deg mindre rundt. Du har mistet ektefellen din, sant? Du blir mindre følelig. Du har kanskje hatt vennene dine på jobben før, og du ikke er der. Og det der er noen nye samfunnsutfordringer som vi må passe på. Og der tror jeg jo at det er mulig å tenke at vi kan jobbe annerledes og mobilisere kanskje flere av sin eldre befolkningen for å gjøre det. Mm. Økonomen Erna, jeg må spørre deg litt om renter og inflasjon også. Vi kommer fra en tid hvor vi har vært vant til nullrente, nesten nullrenteregimer. Det er en morsom bok av en som heter Ray Dalio, som heter Principles for Dealing with the Changing World Order, som går veldig på dette med disse sykluser, ikke sant? Hvor det er perioder, etter revolusjon kommer det bygging, og så kommer det en slags modning, og så kommer det litt sånn forfall av systemet, og så kommer det krise og revolusjon på nytt. Og vi er nå i en sånn krise. Og Norge er en åpen og relativt liten økonomi. Mm. Og når USA har inflasjon på over 10%, når mesteparten av Europa har det også, hvordan skal vi klare oss gjennom dette, og hvilke muligheter ligger for oss? For vi er litt sånn antisykliske i forhold til energipriser og så videre. Det er godt mulig at dette er en kjempemulighet for Norge. Det kan være mulighet. For det første så er det viktig å si at nullrente er jo ikke bærekraftig over tid. Du skal ha avkastning på pengene for at du skal få det. Og alle visste at vi kom til det. Altså vi drev jo evig på og sa til folk som kjøpte seg leilighet og sånn, dere må tenke at dere skal betjene 5-6% rente, for det kanskje er mer naturlig rentenivå for. Men nå begynner vi å nærme oss det rentenivået som jeg mener som på en måte kan forklares med at vi hadde alt for lav rente en periode. Men jeg tror jo også at utviklingen i norsk økonomi og verdensøkonomien kommer til å gjøre at renteøkningene stagnerer litt. For det blir vanskelig når det blir mer slekk i økonomien å forsvare økt rente. Vi har et veldig tett arbeidsmarked opp til nå. Men energiprisene pusher jo veldig dette, og i USA er det også mangelen på arbeidskraft. Sant? Det har fått en tilbaketrekning av arbeidskraft i USA som har vært interessant å se, at du må rett og slett jobbe med det som i hvert fall jeg som min del av måten å tenke økonomi på, dreier seg om å tenke mer på delmarkedene, hva er det som skjer, sant? Kan du mobilisere mer arbeidskraft, kan du gjøre det, så er presset på renten mindre, da får du mer arbeidskraft inn i arbeidsmarkedet, og du tar ned det innenlandske presset på det. Så tenker jeg vi kommer til å gå en litt roligere arbeidsmarkedssituasjon i møte akkurat dette året. For det at noen bransjer, renten virker, men også boligprisene faller, så stopper en del prosjekter opp. Regjeringen har stoppet mye bygging og anleggsvirksomhet gjennom det budsjettet de har lagt frem. Da blir det kanskje litt mer slekk i noen deler av dette arbeidsmarkedet. Så tror jeg jo at dette utleieforbudet kommer til å gjøre at det blir litt vanskeligere også å skape arbeidskraft i noen av disse bitene, som igjen kan gjøre noen ting dyrere, men i sum så tror jeg nok at vi kommer i en annen situasjon. Og det er en mulighet selvfølgelig, for det får du litt mer slakk i arbeidsmarkedet, så vil man kanskje kunne se på områder hvor man moderniserer mer, og at man får folk til å gjøre de prosjektene. Og jeg tror jo at det er viktig å huske at i en sånn krise som dette, så er dette med langsiktigheten, som jeg sa innledningsvis, at du må tenke over ikke bare de kortsiktige tingene, de langsiktige tingene. Og derfor er det aller viktigste at vi får orden på disse skatteendringene som kommer i høst, sånn at folk vet hva slags beslutninger. Vi kommer til å få enormt behov for kraft i årene som kommer i Norge. Vi hadde i gang ganske mye, vi la om kraftbeskatningen på vannkraft i
2020. Vi så mange nye prosjekter på vei, stoppet opp på grunn av usikkerheten om beskatningen nå. Nå håper jeg liksom at det skapes ro fremover, at vi finner løsninger som gjør at vi får bygget ut mer kraft på en rask måte. Mm. Så det er mulig, for vi trenger, det er noen sånne innsatsfaktorer som stopper en del utvikling akkurat nå. Mm. Og samtidig så kan ikke vi vente til det går over, for verden går videre. Det er nå det skjer, og det er et eller annet med Norge. Jeg som innvandrer beundrer egentlig nordmenn mest når det er litt tøffe forhold rundt dem. Jeg har inntrykk at nordmenn er best når det gjelder. På en måte, vi trengte kanskje en litt sånn... Ja, altså jeg følte ikke vi trengte dette etter pandemien, for å si det sånn. Det tror jeg skal være ærlig. Jeg tror for mange folk følte at det der var... Pandemien var krevende på sånn, og alle ønsker seg en restart. Men det er klart, vi må kanskje komme tilbake igjen til å forstå litt disse, litt, vi var i en unntakssituasjon gjennom pandemien, nå må vi forstå disse makroøkonomiske rammebetingelsene, så må vi skjønne hvordan vi kommer tilbake igjen på track med det som det store prosjektet, nemlig å skape oss et velferdsgrunnlag som vi kommer til å bli likere andre land, sant? Altså, fordi at oljen og gass kommer til å gi oss mindre inntekter fremover, og da må vi på en måte konkurrere på en annen flate, og jeg mener jo at det er kompetanse og kunnskap på et litt sånn breddenivå, for jeg mener jo kompetanse og kunnskap i Norge dreier seg om gode yrkesfaglig utdanning, det dreier seg om høy nivå på teknologi, men det dreier seg også om den snekkeren som faktisk gjør en skikkelig god jobb, eller den industrimekanikeren som kan fortelle ingeniøren at ja, men kanskje det er bedre å gjøre det på denne måten i praksis, sant? Så det er jo litt den store, og så er nordmenn god på skippertak, ja, og så er det jo en litt sånn grunnleggende gründerholdning som ikke alltid kommer til utløp i Norge, men i krisetiden så ser du at omstillingen er god, mange klarer å tenke nytt og skape nye bedrifter, og det tror jeg har litt å gjøre med at vi har et litt godt sikkerhetsnett å gjøre, vi skal ikke bare si at det er fordi at nordmenn i seg selv er god, men du har litt mer trygghet med de velferdsordningene vi har, og det må vi sette pris på. Helt til slutt så har jeg lyst til å si 2-3 ord om hva har vi lært av pandemien. Og jeg vet ikke om det har blitt gjort sammenligninger av hvordan forskjellige land har kommet seg gjennom dette her, men mitt inntrykk at Norge gikk gjennom pandemien på første klasse. Jeg ser ikke den enorme ødeleggelsen av samfunnsverdier ved at i USA på 3 uker etter nedstengningen i New York-staten, så var det flere selvmord, ekstrem hjemmevold, alkoholisme, narkotikadød, enn på 3 år sammenlagt før det. Ikke sant? Og man har printet penger, men det er ekstremt ulikt utfall på landet. I Norge så er det veldig få av oss som måtte selge huset eller se sine kjære dø, fordi det var ikke noe hjelp å få. Vi har kommet oss gjennom det relativt, egentlig veldig bra. Nei, det, altså, lærdommen er jo at jeg pleier å si hell i uhell når jeg bespurte om disse tingene, at vi fikk veldig når 12. mars 2020 så var vi nummer 4 i verden på registrerte covid-tilfeller. Vi har endt opp rundt 100. plassen før denne siste runden hvor vi liksom nå egentlig ikke registrerer covid på samme måte, men vi gjorde og det var jo fordi at alle som hadde vært på vinterferie som kom hjem, og så ble de oppdaget når de kom hjem, og så fikk de ikke smitte så mange rundt, og så, sant, for det var karantene, og fordi vi stengte ned Norge, og gjorde de tingene vi gjorde. Og det gjorde jo at det var flere land som hadde underdødelighet i 2020, men vi var det eneste land i Norge som hadde underdødelighet i 2020. Nå har vi overdødelighet, for det er jo en del mennesker som har levd litt lengre da, på grunn av at smitteverntiltakene har gjort at de ikke blitt syke av andre ting. Og når du ser på, det er veldig mange som tror at vi brukte veldig mye penger under pandemien i forhold til, men så ser på listen over de, så brukte de nordiske landene, blant de utviklete landene som brukte minst penger. Vi brukte mye penger historisk sett på å gjøre det, og oljepenger, men vi brukte mindre på det, og som sagt, vi klarte også, i stedet for veldig mange land som ga veldig mye bare sånn kontantytelser ut, så ga vi også en hel del penger til videre utvikling av næringslivet. Så jeg tror nok i sum at vi har lært noe av viktig å være tidlig ute med å fatte beslutninger, at du kan tørre å ta tak, og så har vi masse læringspunkter om ting vi ikke gjorde bra, sant? Og ting vi ikke fikk helt til, og ting som kunne vært bedre, men det ville være etter enhver sånn stor krise, sant? Og det er jo det viktige vi skal gjøre, det er jo
når du i full skala står i sånne ting, du ser hva som fungerer godt og hva som ikke fungerer godt. Men de nordiske landene samlet sett har kommet bedre ut, og vi kom bedre ut på dødstallene gjennom de to første årene. Da. Og så tenker jeg at lærdommen om å huske i krisetider, så må det du gjør på kort sikt være riktig for lang sikt. Og jeg tror jo det var riktig å gi penger til bedrifter. Så det også var riktig å gi, vi har jo blitt uttenkt for noen sånne bedrifter som fikk penger på våren, og så gikk de med overskudd til jul og sånn, og at det tok ut utbytte og sånn. Men vi stengte ned. Og jeg tenker at noen bedrifter kunne ha fått en helt annen situasjon hvis de da hadde gjort de tiltakene de måtte gjøre, hvis de ikke hadde fått litt støtte til å opprettholde liksom, og betale for de faste utgiftene. Og selv om du da går med litt overskudd, så er ikke det mislykket eller dumt. Det er faktisk riktig at vi betaler for at du må gjøre den samfunnsinnsatsen. Mm. Erna, helt til slutt. Hvis det hadde fantes en slags politisk julenisse, og man kunne ønske seg en ting for 2023 innenfor politikk, eller kanskje på en annen måte, hva det viktigste du skal jobbe for? Ikke sånn som leder for Høyre, eller, men du, hva det du har lyst til å få til i 2023? Altså jeg mener jo at, egentlig må jeg si to ting. Det ene er å redusere det jeg kaller det som er politisk usikkerhet. Altså usikkerheten skapt av politikk internt i Norge det siste året. Det mener jeg er viktig å gjøre. For jeg synes jo at vi har vært så godt i gang med store investeringer som vi skulle bidra fremover, som er satt litt på vent, så jeg håper liksom at det kan reduseres. Så er det andre, det er jo det jeg egentlig alltid har brent for, det er at det er for mange som står utenfor arbeidslivet. Og at det at vi får til gode, effektive tiltak som hjelper folk tilbake igjen, og en forståelse av at selv om du har psykiske utfordringer, selv om det er vanskelig, så er det å kutte ut og jobbe, det er kanskje det dummeste du gjør. For da får du alt for mye tid til å sitte og grunne på det som er vanskelig i livet. Jobb er sunt, men det må posisjoneres ut på en god måte. Tusen takk for en god prat, Erna. Bare hyggelig.